veldig stas og gøy å få lov å ønske alle dere velkommen til Kristiansand og til landsturnering. Ja, det beste å være her på landsturneringen er jo selvfølgelig å møte nye folk, møte nye lag, nye utfordringer selvfølgelig, og spille sammen med laget mitt selvfølgelig, og prøve også å få dem i gang. Ja, endelig etter to år fikk vi hatt landsturneringen, og det har vært helt fantastisk. Kjempevær, fantastisk arrangement av både NFF Agder og Region Sør i håndball, og vært en helt strålende turnering for alle sammen. Ikke sant, Alex? Det er veldig gild, veldig kjekt, og veldig, veldig mange kjekke spillere. Vi spiller knallbra i forsvar, og knallbra som en lag. Det var en av de fineste opplevelser som jeg har faktisk opplevd i mitt liv. Fantastiske mennesker, emosjonelle mennesker som blir glade for så lite som å røre en ball. Og det gjorde en utrolig sterk inntrykk på meg. Så tusen takk til de som inviterte meg til å være med på dette. Jeg synes det gikk fint. Jeg hadde litt kjøpsmittak i også, han som stod og brølte. Og jeg hadde jo et selvmål som jeg egentlig ikke skulle gjort, men feil kan du gå an og ta og gjøre. Veldig kul! Og jeg ropte på heia-gjeng, og så var jeg også rågod, jeg også da. Det er bare at jeg kan drible, og så sparker jeg hjemme på hardt. Og det er så gøy. Det er veldig kul. Det handler litt mer om å ha det gøy og artig på banen med laget. Jeg synes dette var utrolig gøy. Altså, fin vær, flotte mennesker. Ja, alle sammen er jo bare helt fantastisk her. Fantastisk! Det har vært kjempeartig å være med. Det har vært masse flotte folk å møte. Og ja, jeg synes det er utrolig artig. Artig å være med på landsturneringen. Jeg skal opp til ett mål. Det var veldig fint på Harsetøyget. Harsetøyget er best. Jeg vil på vegne av oss i NFF Agder takke alle frivillige som har vært med og hjulpet oss under arrangementet. Det har mer eller mindre gått i 24 timer og 7, nå i noen dager. Vi er godt fornøyd, alle har vært blide og glade, ingen klager. Så tusen takk, uten dere frivillige, så hadde ikke dette vært mulig å gjennomføre. Så igjen, tusen, tusen takk. Og så har du den der bakpå. Ja. Sånn bak. Åh, Gud, så stilig! Det har vært kult å ha på telefonen.